Jeg vet at det er jeg som bestemmer over min kropp. Jeg vet at det aldri er min feil hvis voksne bruker vold. Jeg vet er utviklet i et samarbeid mellom fageksperter på områdene vold, seksuelle overgrep og mobbing. Oppleggene er pedagogisk og kunnskapsbasert. Når vi utviklet innholdet i Jeg vet, snakket vi med barn og ungdom for å forstå hvordan de liker å lære. Jeg vet at jeg har rett til å ha det trygt og godt og til å bli beskyttet mot vold, mobbing og overgrep. Det er viktig at barn lærer å sette ord på følelsene sine, både de gode og de vonde. Vi snakker også med barna om grenser, om hva det er greit og ikke greit å gjøre for voksne og barn. Vi er opptatt av å forebygge mobbing og vold for å gi barna en trygg base og ikke minst en god barndom. Det er ikke kleint for oss å snakke om nakenbilder, overgrep og vold med læreren. Men læreren synes nok det er kleint å snakke med oss om det. Jeg tror mange lærere synes det er vanskelig å snakke om seksuelle overgrep. Som lærer trenger du læremiddel som gjør deg trygg i undervisningssituasjonen. Mine elever lærer mer når de får muligheten til å reflektere og innta en aktiv rolle i undervisningen. Som ny lærer er det viktig for meg å ha gode verktøy for å planlegge og gjennomføre undervisningen. Det er også viktig at jeg kjenner meg trygg på at jeg kan håndtere situasjonen dersom jeg blir bekymret for en elev. Det blir mye enklere for meg å forberede og gjennomføre undervisningen når alle læringsopplegg er alderstilpasset og har gode læreveiledninger. Jeg vet at temaet er basert slik at den kan brukes i veldig mange fag. Og i tillegg så er innholdet jeg vet forankret i både rammeplan for barnehager og skolens læreplanverk. Vi som jobber med barn og unge vet at om de kan sette ord på vanskelige tema og erfaringer, kan de lettere håndtere det som er vanskelig å si fra til en trygg voksen. Jeg vet skal bidra til livsmestring og gjennomføring av barnekonvensjonen i praksis. Jeg vet hvordan jeg kan få hjelp hvis jeg har det vanskelig.